Takk, president. Den debatten her I dag har jo for så vidt ikke gjort Stortinget spesielt mye klokere. Det gjenstår fortsatt en lang rekke spørsmål som ikke besvarte, og det fremstår som det var andre elementer enn det å sikre det statsråden selv definerer som bedriftsøkonomiske og samfunnsøkonomiske verdier som lå til grunn for det ganske voldsomme budet. Ordføreren I Meråker sa det egentlig ganske godt selv når hun snakket om den enorme kjøpesummen. Hun sa, sitat, «Det var en politisk markering av regjeringen». Tar ordføreren I Meråker feil når hun sier at dette først og fremst en politisk markering? Statsråd Borch. President, det jo ingen tvil om at dette skiller denne regjeringen fra forrige regjering. Denne regjeringen og Senterpartiet har vært veldig opptatt av norsk eierskap, og vi vet at det var utenlandske interessenter som var interessert I denne eiendommen. Da var det for vår del, regjeringens del, viktig å sikre at en av Norges største skogeiendommer havner på norske hender, sånn at det skal komme allmennheten til gode. Og så har jo vi også ambisjoner for Statskog, og har tillit til den vurderingen Statskog har gjort, også med sin rådgiver. Og så ønsker vi jo nå å bruke denne eiendommen, som vi refererer til I Hurdal, bruke Statskog aktivt I næringsutvikling. Det et betydelig potensial på denne eiendommen for å gjøre det. Så dette jo selvfølgelig også politikk. Det handler om norsk eierskap, og det jeg stolt av å representere en regjering som ønsker å favne om. Takk, president. Det jo interessant all den tid det var en lukket budrunde, så det blir vel strengt tatt bare spekulasjoner fra regjeringen. Men dette med betydelig potensial, jeg for så vidt enig med statsråden I det, og det spennende hvis det det. Og så det jo sånn at vi I opposisjonen har jo forsøkt igjen og igjen å få svar på akkurat det av statsråden uten å lykkes. Men jeg optimist, så jeg forsøker igjen, jeg. Kan statsråden redegjøre for, helt kort, helt enkelt, hvordan dette kjøpet vil gi den forventede avkastningen som svarer til risikoen som tas med det kjøpet? Borch. President, Statskog har jo gjort en forretningsmessig vurdering av verdiene på eiendommen, og ikke minst det potensialet som ligger her. Og I sine beregninger så har jo Statskog tatt utgangspunkt I eksisterende, og ikke minst fremtidige kontantstrømmer fra både skogdrift, jakt og fiske, arealutleie, eiendomsutvikling, utnyttelse av energiressurser og andre inntekter og verdier som finnes på denne eiendommen. Men jeg vil igjen poengtere at denne debatten handler også vel så mye om det at denne regjeringen opptatt av å sikre at arealer I Norge forblir på norske hender. Vi kunne risikert at en utenlandsk kjøper hadde kjøpt denne eiendommen. Og det vi gjør nå med at Statskog kjøper at vi også sikrer I fremtiden at denne eiendommen på norske hender.